Klokka er halv ti, og vi må snart dra av gårde. Så jeg skal bare pakke stellbagene sånn mens Petter mater Mikkel. Så får jeg ta alt av sånn kalender og sånn når vi kommer tilbake, for det rekker jeg ikke nå. Så yes, da må jeg bare finne ut, jeg må også finne ut hva Mikkel skal ha på seg. Oppe når vi skal på helsestasjon, så har jeg lyst til at det skal være noe som er enkelt å ta på og av, fordi at han skal veies og sånn. Så da gjør jeg det, mens han får mat av pappaen sin. God morgen! I dag er det Lucia-dagen. Jeg og Lise skal ned på verket etterpå senere i dag, for klokka 6 så skal det være noen Lucia-tog eller et eller annet. Så vi tenkte vi skulle dra ned og se på det. Men nå skal jeg lage meg litt mat, og så jeg tenkte jeg skulle steke meg et rundstykke, og så skal jeg sette inn noe laks som jeg tok opp fra fryseren i går, som jeg skal ha til en pastasalat som jeg skal ha til lunsj i dag, og som jeg og Guro kan ha til lunsj i morgen. Så jeg tenkte bare det at jeg steker den nå med en gang, for da blir den kald til jeg skal ha den i salaten. Eller han blir jo selvfølgelig kald til jeg skal ha den i salaten, men siden han skal være kald i salaten, så gjør det ikke noe å steke den tidligere, var det jeg prøvde å si. Og så skal vi pakke opp kalenderet. I dag blir det å henge på et lys, og jeg tror jeg skal henge det her. Jeg kommer til å måtte flytte på ting, merker jeg, for jeg får litt sånn fnatt av at altså, det kommer ikke til å bli, altså, det kommer ikke til å bli sånn system som jeg vil ha det til uansett. Så ja da, jeg må bare komme over det. Vi skal åpne luke 13, og den er her oppe. Jeg merker på akkurat den kalenderen her, så blir jeg litt sånn at jeg spiller bingo i tillegg, så jeg blir sånn, hvilken rad det kommer til å fylles av først. Jeg har jo, men den er jo ikke først i tredje, så faktisk, jeg tror den her kommer til å fylles av først. Det spiller jo ikke noen rolle, men det er sånn hodet mitt fungerer. I dag var det en gul M&M. Og så må vi finne 13, den er her. Det er en bueno-bit. Og så må vi finne nummer 13 i Gurrivox-kalenderen. Den er vist også i nederste skuffen, da må vi... 13 er en lang pinne på siden her. Nå kan hende Guro får den der sminkekosten hun trodde vi fikk for litt siden. Boks 13. Ja, det her er en sminkekost fra Nirea Beauty. De har vi hatt sminkekoster fra tidligere. 122 Sculpted Highlights. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ta av den der greia, for jeg tror ikke jeg kommer til å ta vare på den her selv. For... jeg bruker ikke highlighter, til og med når jeg sminker meg, så bruker jeg ikke highlighter. Så derfor så er ikke det her noe jeg tror jeg trenger å ta vare på til meg selv. Så kanskje vi legger den i en pose, og så sparer vi den til en giveaway eller et eller annet. Eller så kan det hende jeg har en venninne som har lyst på den. Men det er første tingen jeg åpner i kalenderen som jeg er sånn, denne her kommer jeg ikke til å bruke, tror jeg. Ja, jeg tror faktisk det. Og det er ikke gærent når vi har kommet til dag 13. Vi skal også åpne, hva heter det her, Rituals-kalenderen, og fant ikke jeg nummer 13 i går? Jo, i den der her, og det er en The Ritual of Karma Shower Gel. Jeg har den der hair and body mist tingen som Guro har så dilla på i Sakura lukta. Jeg har den i Karma lukta, og den er utrolig god. Så Karma lukter faktisk veldig godt. Men dette ser ikke ut som en sånn foaming shower gel, men en vanlig shower gel. Men den var jo veldig søt da. Men den lukter så fantastisk godt. Vi er ferdige på helsestasjon. Fysioterapeuten til Mikkel var syk i dag, så vi har fått ny time halv to, men et annet sted.
Så nå er vi på Amfi, for vi skal gjøre første julehandelen, pluss at vi har litt julegaver som vi skal prøve å få tak i. Jeg tror jeg mangler 2 stykker, og Petter mangler 1. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time. Jeg henger litt bak på dette kalenderlyset igjen, så vi får huske å tenne det i dag da. Og så skal vi tenne de andre lysene. Det var vanskelig å gjøre mens man filmet, tydeligvis. Nei, det er greit. Det bør ikke tenne seg med en gang. Skal redigere morgendagens Vlogmas-video, som er en video med mamma, som Guro og mamma filmet. Når var det? Forrige uke? Torsdagen, kanskje? Jo, jeg tror det var torsdagen. Har nettopp fått levert litt julepost fra Tia og Stine. Åh, så utrolig koselig. Og det var så utrolig koselig å treffe Tia og venninna hennes som var med. Og igjen da, så er jeg utrolig dårlig på dette her å huske å spørre om navn, for jeg fikk ikke med meg navnet til hun andre som var med, men jeg vet at Stine fikk ikke vært med, for hun er på jobb. Men dette var jo bare så utrolig. Utrolig snilt. Jeg gleder meg til å pakke opp julepostvideoen og så se på posen. Alt som har med jule å gjøre er jo bare utrolig søtt, men den posen her var veldig fin. Jeg har fått satt på oppvaskmaskinen og lagd meg lunsj mens jeg driver og redigerer videoen. Oppi her så er det resten av salaten som jeg hadde hjemme fra maten i går. Bare tok litt mer salat oppi, litt mer agurk, litt mer tomater. Det er et kokt egg, det er laksen som jeg stekte, og litt pasta. Så nå skal jeg kose meg med lunsj, for nå er jeg skikkelig sulten, og så skal jeg fortsette å redigere video. Klokka er nå 4:10 eller noe sånt. Vi er hjemme for første gang siden klokka var 9:45 til morgenen da. Men nå har vi fått gjort alt vi skulle, vi har fått handla, vi har fått ordnet skikkelig. Så nå skal jeg fortsette med å ta kalenderstæsjet, 13. Dette tror jeg er en kost. Skal vi se. Det er en kost. Og det er fra Nire Beauty, det har vi fått koster fra før, og det er en sculpted highlight kost. Nå er ikke jeg den som bruker mest highlight, men det var en utrolig fin kost. Og jeg ser for meg at jeg kanskje kan klare å bruke den hvis jeg bare vil ha én farge på øyelokket, liksom. Så, ja da. Pluss at de her kostene er utrolig bra. Så uansett om jeg kanskje ikke bruker highlight så mye, så skal jeg få bruk for den. Så skal jeg åpne kalendergave for Pia. Litt sånn bulky gave i dag. Så jeg har jo valgt den selv da, men skal vi se. Det er Coco Original Magic Multitasker Hair Mask, Makeup Remover, Belly Balm og Moisturizing Lotion. Altså, det går jo an å trykke på den. Åh, det er sikkert sånn kokosolje ting, ja. Det står liksom, her står det på engelsk. This multitasker balm with a creamy texture is made out of coconut oil and can be used in many different ways. Kult. Så du kan ha det i hårmaske, makeup remover. Står det her. Kult. Tusen takk, Pia. Det er litt moro. Teste sånne ting. Så har vi jo da den her. 13 er her. Og det er en shower gel. Det er The Ritual of Karma shower gel. Kult. Det her tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil, så er det her lukta Pia pleier å... Pia har brukt den misten og sånn fra, tror jeg. Så hvis ikke jeg husker helt feil, så lukter den her fantastisk godt. Det gjør den.
Den lukter veldig godt. Den lukter sånn skikkelig sånn spa. Og det ikke en dårlig ting. Mikkel har også fått Disney-pakka fra godboken i dag. Det Bondegården, en fortelling sånn kort, bli med til Bondegården heter til og med, men sånn liten Donald-fortelling. Og Montens bok var Skjønnheten og Udyret. Og så fikk du da Clockworth figur, som litt kul. Jeg bare synes den tegningen så fin. Så den her ville vi jo da absolutt ikke avbestille, for det jo en av favoritthistoriene våre. Så da måtte jo Mikkel ha den også. I byen i dag så fikk vi tak i de siste julegavene vi trengte. Som sagt, vi har fått handla noe av det vi trenger. Vi skal handle resten på torsdag. Målet mitt er å slippe å handle noe som helst neste uke. Også fordi at jeg og Pia, vi skal ta vaksina på mandag. Tredje dosa. Sånn at hvis det sånn at formen skulle bli dårlig da, så mister jeg på kanskje en eller to dager denne uka. Og da begynner det liksom å nærme seg veldig. Og det å slippe å dra i butikken sånn 22-23, det hadde vært veldig deilig. Så vi skal gjøre oss ferdig på torsdag. Da skal Pia være her på kvelden og passe Mikkel, sånn at vi kan bare dra ut og handle og sånn. Så det blir bra. Så nå må jeg bare rydde ut alt sammen. Vi har også kjøpt en julegave til Mikkel i dag. Fordi vi synes han var så kul, så vi hadde lyst til å kjøpe den. Klokka er 16:30. Jeg er ferdig med å redigere en video. Jeg har begynt å redigere en video til som skal ut på onsdag, er det vel. For jeg tror ikke jeg rekker å redigere den i morgen. I morgen skal jeg prøve å få filmet litt. Og vi skal kjøre farmor, for hun skal ta dose 3 av vaksina i morgen. Så vi skal kjøre henne dit. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å få lov til å være med henne inn når hun skal ta sprøyta, men da håper jeg de har noen som kan følge henne, for hun ser litt dårlig. Men vi får se på akkurat det i morgen. Men resten av dagen i morgen så skal jeg prøve å få filmet litt bloggens videoer. Så jeg vet ikke helt hvordan muligheten er til å få redigert litt videoer, så jeg må bli ferdig med videoen til onsdagen også i dag. Men det er ikke det mest kompliserte greiene å filmet. Det faktisk en kombinasjon, så det litt sying og litt mat, eller baking, matlaging, hva skal man kalle det. Så det en kombinasjonsvideo, der Guro gjør litt forskjellige ting. Klokka har blitt litt over 6:30, og vi skal, ikke litt over 6:30, litt over 6:30. Og vi skal ned i byen og se på Lucia-tog, og være med på litt julefeiring på verket. Det kommer til å bli veldig, veldig koselig. Og jeg har pakket meg ordentlig godt inn. Jeg har stilongt under strømpebuksa, for jeg forestiller meg at jeg kommer til å fryse, selv om det varmegrader ute. Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. To be making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. Hei alle sammen! Nå det faktisk i 13. desember, og det Lucia-dagen, og vi har hatt Lucia i barnehagen i dag, og det har vært så koselig. Jeg fant en lang tynn, et eller annet langt tynt. Litt rart, vi skal kjenne hva dette her for noen rare greier. Hva det her? Ok. Det en... ja. Til å klø seg i huet med, eller ryggen. Ja, nei, men det... Jeg vet ikke helt hva det er, men morsom da. Tusen takk, jenter. Flott. Nei, men en liten rake. Nei, en kjufta. Nå tøyser jeg fælt. Nei, men vi ses i morgen. Flott hørs. Ha det bra.
Jeg har fått spist middag, og nå skal jeg ta på meg neglelakk, tenkte jeg. Jeg skal ta på meg denne neglelakken som jeg fikk av Guro i kalenderen her om dagen, med topcoaten til. Og mens jeg gjør det, så sitter jeg og ser på Ikke skal vi danse, hva heter det? Hver gang vi møtes, som jeg sitter og ser på den forrige sesongen, sesong 11 er det vel, med Maria, Mena og Staceman og alle disse folka, for jeg synes den sesongen er så utrolig fin. Så jeg sitter og koser meg med det, mens jeg skal ta på meg neglelakk, og så er det straks kvelden etter det. Så derfor så sier jeg god natt og sov godt nå. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere får en fin dag i morgen, og så snakkes vi. Det var veldig koselig å være i byen og se på Lucia-tog. Vi fikk ikke sett Lucia-toget, vi kom litt sent. Men vi fikk sett Marion Ravn, og det var koselig. Så når vi kom hjem, så var det bare å legge Mikkel. Det tok litt tid i dag, men Petter, han er det baby whisperer. Han roa Mikkel ned, og Mikkel sovna. Da ble jeg plutselig usikker på om det var noen julegaver som synes i bakgrunnen der. Men det var det ikke. Så det går fint. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.